Det går ikke nå. Ja, hallo, det Tor Magne. Hei, det Eli fra Poliklinikken her. Ja, ja, det Eli, ja. Jeg ville minne deg på veiledningstimen vår i dag 13:30. Ja, 13:30, den god. Ja, ja, men det bra. Da yes. Ses vi. Ha det. Hei. Jeg må ga igjen, da. Ja, hallo, det Amathea du snakker med, Tor Magne? Ja, men det Amathea, ja. Ja, hei du, det Ruth Leila som ringer. Hei, du ringer, det Hassas for deg, jeg kommer i ulykka. Tror ikke mannen min er smelt på kukka. I bokgaden, altså. Vi har ikke mulighet, du. Vi har allerede en gutt. Vi har allerede en. Og hvor er alle til stedet? Han er alltid ute, alt vi spiller, det går i bokgaden. Ja. Ja, veldig gjerne. Veldig gjerne. Ja, fort som mulig. Ikke fort som mulig, ja. Ja, la meg bare sjekke almanakken litt. Og et lite øyeblikk. Hva med, kan du komme inn sånn nå snart 13:30? 13:30, sier du? Ja, 13:30. Ja, den er god. Ja, fint det. Ja. Hei. Jeg må ha en venn som er ikke. Alle det stedet. Han er svaret, altså. Kåre! Kåre! Hvor er du henne? Hvor er du? Jeg er på tidspunkt, jeg tenkte det, ja. Jeg er på tidspunkt, ja. Ja, nå må du bare se på fingeren ut. Vi skal gå, Kåre. Vi skal gå med en gang. Vi skal ned dramatere og prate med deg, for dette går ikke. Dette går ikke, altså. Ja, eller dette går ikke, Kåre. Men få en finger, nå kommer jeg hen til deg om 5 minutter. Er det greit? Ja, vi er klar da. Greit. Ja, ha det. Svein, kan ikke du bare slappe av her hjemme nå? Jeg må ut en tur. Ligger fiskepinner i frysen. Ja, det bra. Kan ikke du bare... Du klarer det, Svein. Mm-hmm.
Du vet hva det er for noe grafikkåret. Må du følge med litt? Det går ikke an. Hvis den føder, eller? Du sier det bare spiller hele tiden, drikker mot penger. Må du følge med litt? Vi har avtale. Ja. Jeg er glad i en skvett, du også. Ja, nå må du bare følge med heller. Du må følge med det her. Kom igjen, da, Kara. Det er jo halv to. Du er nesten nøysen, du. Det er fyrt fisk. Hva er det for pakkværet? Ja, men det er jo bare 25 kroner for flaksen. Ja, 25 kroner, ja. Hvor er det om igjen, da? På koa. Ja, på koa. Ja, men du er helt brugelig, altså. Du må kalle det her. Du må fare, altså. Vi farer ikke noe til nå. Hvis du får det som du vil. Ja, Gud. Kom igjen, da. Kom igjen. Kom igjen, da. Å, herregud. Takk prisen uten mine. Det går kalm, altså. Ja, hei, og velkommen! Ja, nå går det. Ja, kom, kom, kom inn, kom inn! Ja, kom her, kom her. Kom, her, velkommen til mitt husbil. Her er... Det er litt fint her inne, altså. Man har fin kontor. Det er helt nytt kontor det har her inne. Ja, det her er helt nytt, ja. Men dere, ja, nei, men, Erik Leiland. Ja. Dere, du ringte jo meg i dag litt tidlig. Ja, stemmer det. Ja, og du var jo litt bekymret. Nei, jeg er bekymret. Jeg kan ikke si det her. Det blir så krank for meg. Kåre. Ja, men, hvis vi sitter her, da, Kåre. Ja, sånn det er. Bare oversikt. Kåre, legg ut fra den. Vil du kanskje utleide om du vil fortelle litt om hvordan deres situasjon er akkurat nå? Ja, som sagt, altså, jeg har vi. Ja. Se her. Her har vi beviset. En stue, ja? Ja. Ja, skjønner. Det er Kåre. Jeg kan ikke... Problemet er at det går ikke, for vi har allerede et barn. Ja. Så det er meg som gjør alt, det er meg som vasker opp, det er meg som handler, det er meg som rydder, det er meg som lager mat, ja. Det er meg som passer på Svein. Han er ute på tippen hele tiden, på tippen, og er det penger igjen, så går han på kroa, drikker han jo. Ja. Ja. Ja, men... Det går ikke. Og Kåre, han sier... Ja, Kåre. Mellom meg det er ikke mye lys på loftet der, for å si det sånn da. Nei. Ja, Kåre, kanskje du vil fortelle litt om... Hvordan du opplever situasjonen deres? Hæ? Hæ? Han sier hæ hele tiden! Hæ? Ja, du må følge med, sier jeg. Jeg faller de loddene dine. Går ja, det er Mathia. Det er Magne. Hvor faen er du her? Du skulle vært der halv to din forbanna kuk. Nei, det... Du vet, det ble jo... Jeg er på kontoret ditt om 10 minutter, så ikke du har de 25.000 spennende klare, altså dreper jeg deg faen med. Ja. Du kommer her om 10 minutter. Ja. Ok. Ja, men da... Ok, ha det. Dere, unnskyld. Nå har det skjedd noe. Jeg tror kanskje dere må gå hjem og snakke litt mer om dette med aborten senere hjemme. Ok. For nå... Kommer så mye lenger i dag, akkurat. Vi klarer oss fint. Men kanskje vi skal ta en ny time. Veldig gjerne, ja. Neste uke, ja. Kan dere... neste onsdag halv to? Ja, halv to, den er god. Ja, ja. Det går det? Ja, ja. Det er bra. Ja. Da kan dere komme her. Greit. Så får dere... Ha en fin uke, da. Ja, ha det fint. Ha det. Ja, hallo, det kommer til Mathia, det er Tom Magne. Ja, hei, det er Eli fra Ara her. Du kom ikke til samtalen vår halv to i dag, du? Ja, det var den avtalen, ja. Ja, for bestemoren ringte og brukte låret, slå beinskjør og alt, så jeg måtte bare hive meg rundt. Hva med neste onsdag klokka halv to? Går det igjen? Halv to, ja. Neste onsdag. Den er god. Flott. Ja. Flott, hei. Hei. Herregud, jeg sa på deg. Du sitter på denne tro, men du sier jo ingenting. Du
sier ingenting på meg. Hæ? Du skal ha dette her bare. Hvordan altså? Jeg går ikke mer på mennesker, men det er ikke mye lyst på loftet, det vil jeg jo. Her på livets lyse side lever jeg. Hvor naturens mjuke stemme alltid når meg. Og jeg dyrker kropp og sjel, for da føler jeg meg vel. Og blir fylt av alt som dagene har med seg. En vakker drøm er livet som. Jeg fører her, så kom ut hit og finn den. Her er det ingen verdens ting som kan bryte stemningen. Jeg ligger her og slikker sol i vinden. Her på livets lyse side lever jeg. Hvor naturens mjuke stemme alltid når meg. Og jeg dyrker kropp og sjel. For da føler jeg meg vel, og blir fylt av alt som dagene har med seg.